Høyre er ikke særlig begeistret over regjeringens planer om å etablere et statlig fond i Tromsø. I forslaget, som vi blant annet så detaljer fra i Dagsrevyen i går, ble det klart at fondet skal ha en startkapital på 15 milliarder kroner, og som kan dobles, og det skal da styres av det eksisterende Folketrygdfondet. Hensikten er at det skal investeres i småselskaper på nordiske børser og på Island, og selv om det blir lagt til Tromsø, så skal det ikke ha noe spesielt fokus på å investere i nettopp nord. Og Mahmoud Farahmand, stortingsrepresentant for Høyre, medlem av finanskomiteen, dette er bomskudd fra regjeringen, mener du, hvorfor det? Nei, altså vi har et bærende prinsipp i Norge at disse fondene ikke skal være politiske virkemiddel, ikke skal være i bruk, både Statens pensjonsfond Norge og Statens pensjonsfond utland ikke skal brukes som politisk virkemiddel for å oppnå politiske mål, for å si det sånn. Og hvordan er dette det? Det er det ved at man etablerer et kontor i Nord-Norge, og hovedmålet har vært å etablere et kontor i Tromsø, og så har man fylt på med innhold etterpå. Man har begynt i feil ende i stedet for å spørre hva slags utfordringer vil vi møte. Så det er distriktspolitikk og ikke finanspolitikk? Det er distriktspolitikk, ikke finanspolitikk, og har ingenting med hovedmålet til SPN, altså Statens pensjonsfond Norge, Folketrygdfondet å gjøre, som er mest høyest mulig avkastning med lavest mulig risiko. Og så kan man jo spørre seg, hva er situasjonen i Tromsø? I Tromsø så har vi noe av landets laveste, i Nord-Norge og Tromsø, laveste arbeidsledigheten. Og det er interessant å se at man velger å bruke ressurser på dette her, i stedet for å løse de reelle utfordringene, som er at denne regjeringen har bidratt til at masse kapital har flyktet fra landet. Nå er det bare fem stillinger forløpig da. Ivar Prestbakmo, stortingsrepresentant fra Senterpartiet, gjør det så stor forskjell for avkastningen når man investere fra Tromsø, eller om man gjør det fra Oslo? Nei, det trenger slett ikke å gjøre, og poenget her er jo, og det illustreres for så vidt med det som Høyre sier, nemlig at det må jo være lov å etablere et statlig kapitalforvaltningsmiljø i Tromsø. Det gjorde man når man etablerte Nysnø i Stavanger, det har man gjort tidligere ikke minst i Oslo. Så det å legge til rette for at du også kan forvalte statlige kapitalfond fra Tromsø, det handler jo om å legge til rette for å bygge et kompetansemiljø, bygge på de ressurser man har, og faktisk vise at det er faktisk mulig å etablere kompetansemiljøer som kan bygge landet til beste for landet. Mm. Men det er primært distriktspolitikk da som ligger i grunn for at det skal ligge i Tromsø, for ja, det ville vært billigere å bygge på eksisterende miljøer. Hvis det er distriktspolitikk å legge til rette for at du kan ha kompetansemiljøer hele landet, så er det distriktspolitikk. Men da er det også distriktspolitikk å legge Nysnø til Stavanger, for det kunne like godt ha ligget i Oslo. Og det er litt sånn Høyres retorikk handler på akkurat samme måten som motstand mot etablering av universitetet i Tromsø, flytting av Polarmiljøsenteret. Man ser at det er ikke kompetanse, det er lav ledighet. Altså, dette gamle gjentar seg. Argumenter på nyetableringer, Farahmand? Det her er litt interessant, for det snakker ikke om det handler om kompetanse der oppe, ikke. Det handler om at man hadde at andre virkemidler. Vi må skille mellom Statens pensjonsfond Norge, Folketrygdfondet, Statens pensjonsfond utland, oljefondet og de øvrige fondsforvaltningsmiljøene vi har. Nysnø, Investinor og andre, det er andre verktøy. Vi har jo Investinor og Høyre styrka det jo når vi hadde vår tid i regjering. Vi styrka Investinor, og det kunne regjeringen fortsatt med. De var jo villige til å etablere et kontor i Tromsø. Så problemet er jo ikke distriktsarbeidsplasser, ikke problemet er hvordan vi bruker de verktøyene vi har tilgjengelig, og hvordan vi bruker de verktøyene vi har tilgjengelig på best mulig måte. Så hvis man hadde vært villig til å se på det, så hadde det vært med på argumentasjon, og hvorfor ikke styrke Investinor som har kontor i Trondheim, og har tilstedeværelse i Tromsø? Men det som er paradoksalt, det er at Høyre var det eneste partiet som allerede med en gang det her kom på bordet, var negativ. Og det handler jo om at man ønsker ikke å legge til rette for å utvikle et kapitalmiljø i Tromsø. Man ønsker ikke å legge til rette for det samme som rektoren på Universitetet i Tromsø peker på, nemlig at det å bygge kapitalmiljø også en del av det å bygge landet. Og apropos Investinor, de har jo holdt på en stund, men ja, kravet var vel 10% avkastning i året i øyeblikket, eller det har vel vært null siden 2008 og frem til 2021. Det er jo en annen del av den historien her, ikke sant? Altså at det er vanskelig å finne. Men hvorfor skal man styrke det ytterligere da? Nei, men man kan jo si at man hadde jo et verktøy som var der, og poenget er en prinsipiell, og jeg er litt hes i stemme, men jeg håper motparten min hører meg her. Vi har ikke noe problem med etablering av kontoret i Tromsø, men hvilke verktøy man bruker hvordan. Og så har du nok helt rett at Investinor og andre investeringsmiljøer har ikke gitt den avkastningen vi trodde. Men det betyr ikke at man skal opprette noe helt nytt og prøve å fikse det. Hva må prøve å fikse det vi har? Og hvis man skal være vilkere på banen her, hvorfor ikke gå gjennom hele virkemiddelapparatet og se på det?
Vi kan gjerne gå gjennom hele virkemiddelapparatet, og det er en naturlig del av en total politikk. Men her snakker vi om, ønsker man at det skal etableres et statlig kapitalforvaltningsmiljø i Tromsø, eller ikke? Denne regjeringen ønsker det. Vi har sagt det helt siden Hurdalsplattformen. Det vil legge til rette for å etablere og utvikle de kompetansearbeidsplassene som er i Tromsø, det som handler om økonomimiljø, det som handler om universitetet i Tromsø. Og det er gode eksempler på at man lykkes godt når man gjør nettopp sånne grep. Flytting av Polarmiljøsenteret, som nå er framsenteret, et eksempel. Etablering av Universitetet i Tromsø, et sånt eksempel. Men hva er suksesskriteriet her da? Bør det også ha et investeringsmål slik andre har hatt? Ja, det legges jo opp til at det skal ha avkastning, og at det skal på en måte drive forsvarlig. Det skal jo ikke være sånn at det er penger du skal bruke på dårlige ting. Du skal bruke penger for... Neste ord ikke hadde noe særlig avkastning. Men her tenker vi, la oss ta utgangspunkt i Norden da. Det er jo et ganske godt og unikt utgangspunkt å tenke, ok, nå ser vi nordområdene, forvaltning av statlig kapitalfond i nord, det er klokt. Det er ikke noe, altså igjen, jeg tror man misforstår, problemet er ikke å etablere et investeringsmiljø der oppe, men det å bruke SPN, Folketrygdefondet, politisk, det har vi holdt oss for gode for i alle år, og det burde vi ha fortsatt med. Og igjen, hvis man vil ha et kapitalmiljø der oppe, styrk Investinor, gi de den muligheten de har, de er jo allerede til stede, men man velger å bruke nye verktøy, og igjen, man bruker et verktøy som ikke er tiltenkt til distriktsformål, og på denne måten bidrar til å undergrave den politiske linjen vi har over lang tid. Men hvor politisk er da noens postadresse når investeringene skal skje i hele Norden og Norge? Godt poeng, men argumentasjonen som regjeringen har brukt og Vedum har brukt har hele veien vært det samme, og derfor min og vår motstand mot dette her. Man vil etablere noe for Folketrygdfondet i Tromsø, og så kan man fylle med innhold etterpå for distriktsformål. Og det sa Vedum rett ut i høringen vi hadde her i våres, i forbindelse med fondsmeldingen, at det her er distriktspolitikk gjennomført med SP. Hvor stort løft er egentlig 5 stillinger til Tromsø, hvor det er, som det er sagt, lav arbeidsledighet? Nå er det en start med 5 stillinger for å forvalte de første 15 milliardene, og så sier man jo at den kan bli mer 15, det kan bli 30 milliarder, 15 stillinger, men ringvirkningen handler jo om det kompetansemiljøet du utvikler. Det at du faktisk får et kapitalforvaltermiljø i Tromsø, knyttet opp mot øvrige finansaktører, knyttet opp mot kompetanse til universitetet, og så synes jeg det er litt sånn, det er litt slappt ifra Høyre å ikke kunne gå for noe som faktisk er en god idé. Ok, vi går litt i ring på argumentasjonen. Godt sted å si takk til dere begge to. Ivar Prestbakmo, stortingsrepresentant fra Senterpartiet, Mahmoud Farahmand, stortingsrepresentant fra Høyre.